corporate headhunter and hiding a secret life. Klaas Greve. Jeg synes ikke, som om han har sett på film. Tror meg, Roger, det er det du ikke ser på film. Greve har et ekte rubes. Hvor mye tror du det er verdt? Kanskje 100. Mikroskopiske sender. Roger! Det fester seg på alt. Så du hva som skjedde? Var det noen der? Ser sliten ut. Er det noe?